Jeg heter David Andrew Gjelleseth, og jeg er lærling i Cyberforsvaret. Cyberforsvarets oppgave er å drifte og forsvare Forsvarets IT-systemer. Hver dag utsettes Norge for digitale angrep, og Cyberforsvarets oppgave er å avverge disse. Hacking er en viktig del av fremtidens terrorisme, og det er viktig at vi er skikkelig gode på dette. Min jobb er å gi brukerne av Forsvarets IT-systemer en sømløs opplevelse, og det er jo det som kanskje er det viktigste med IKT, å hjelpe folk. Jeg gikk IKT her på KVS, og jeg trivdes veldig godt. Jeg lærte mye og fikk mange gode venner. KVS er en flott skole med mange muligheter, og jeg kan absolutt anbefale folk å søke her.